Søvn og hvile er den siste faktoren, men det er en viktig faktor. Innenfor denne faktoren så har vi tatt med både det som går på da, søvn og restitusjon når du sover, og hvile i betydningen av å klare å stresse ned og mestre sitt eget stress, og klare å roe ned. Det var veldig kjekt å skrive et kapittel, fordi vi ikke hadde peiling på det selv, så vi måtte ha en ekspert der. Da fikk vi inn blant annet en som er søvnspesialist på Haukeland. Vi fikk med oss en fysioterapeut som har jobbet over 20 år med madrasser. Altså madrassvalg og forskning på madrasser. Og vi fikk med oss en dyktig psykolog som i tillegg er instruktør i mindfulness, som er en type stressmestring. Og testen på søvn og hvile, det er 4 spørsmål igjen som du skårer deg på, der ja er 0 poeng, og nei er 2 poeng. Usikker, så svarer du 1 poeng. Første spørsmål. Sover du generelt dårlig om natten? Nummer 2. Har du vansker med å holde deg konsentrert om det du skal gjøre i løpet av dagen? Nummer 3. Når du har fri, har du vansker med å slappe av og koble ut jobb og plikter? Og siste spørsmål er, når du er stresset, savner du en måte å håndtere stresset på? Så svarene dine på disse 4 vil gi en poengscore mellom 0 og 8, så kan du merke det inn på testen. Et lite tips innenfor området søvn og hvile, som gjelder spesielt de som har vondt i ryggen, er dette med sovestillinger. Og hvis du har vondt i ryggen i det du skal til å legge deg, så kan det kjennes veldig godt ut å ligge på ryggen, og så legge en pute under knærne. Det som skjer da er at du får slappe av i hoftebøyene, for de kan ligge og trekke litt på ryggen. Så det kan kjennes ut som du får en sånn reflektorisk avspenning. Hvis du liker best å ligge på siden, så kan det være godt å legge en stor pute mellom beina. Det som skjer da er at du får hele ryggen i en god stilling, i en nøytral stilling, unngår at bekkenet blir rotert, at du blir snudd til en side, og at det ligger og trekker på ryggen. Og hvis du er en som foretrekker å ligge på magen, hvis det er den eneste måten å falle i søvn på, og du sliter med ryggen, så bør du i hvert fall tenke på hva type madrass du har. For hvis du ligger på magen og har en veldig myk madrass, så er det lett at du havner langt nede i madrassen og blir liggende med en stor svei. Og det samme gjelder med puten, at du bruker en lav eller gjerne ingen pute. Hvis du har en veldig høy pute igjen, så havner du fort ut i en stor svei når du ligger på magen. Det er litt viktig å understreke at ingen av disse som er farlige eller ikke farlige eller noe som helst for ryggen. Altså ryggen tåler alt dette helt fint, men det er litt grann hvordan finner man roen. Og klarer man å finne en stilling der man kjenner at hvis det å gjøre vondt i ryggen hindrer deg fra å sove, så er dette måten du kan få teste på. Okay. Finner jeg roen her, så kan det være en god måte å falle i søvn på.